God morgon. Klokka 7:50, og jeg skal løpe på en buss som går om 20 minutter, og jeg må løpe om 15 minutter, og jeg har ikke sminket meg. Åh, jeg er så stressa. I dag så skjer det noe ekstremt spennende. Noe jeg har måttet holde kjeft om siden januar. Og det er at... Oi, det var veldig mye foundation. Ok, jeg har ikke tid. Jeg, Bea, Multiguru, Arman og Ramon. Vi har fått en avtale med Discovery. Discovery som eier blant annet TV Norge. Og Discovery som har streaming-siden dplay.no. Vi har fått et samarbeid med de om å lage et live talkshow. What? Og i januar så begynte vi å jobbe med noe som kalles for en pilot, og det vil si at det er en utgave av... Åh, hvorfor finner jeg ingenting? Det er en utgave av hva de kan forvente, da. Hvorfor finner man ikke det man trenger når man har fitte dårlig? Så det som skal skje i dag er at vi skal på en høstlansering over programmer som kommer på Dplay. Så det som skal skje nå er at vi skal møte alle disse store stjernene og være en del av det. Og det er jo bare helt sykt i seg selv. Så med en gang jeg fikk vite det, så kontaktet jeg mamma. Jeg bare, mamma, herregud, hva er det som skjer? Og hun bare, å herregud, kan du? Du må få autografen. Ja, ja. Så jeg har tenkt til å vlogge i dag, fordi, ja. Fordi jeg kommer til å bli utrolig starstruck, og tenker at det er gøy å ha på kamera. Jeg er helt utrolig glad for de jeg jobber med. Og jeg har blitt bedre kjent med Ramon, Arman og Martin. Og det digger meg at det er de fem som skal holde på. Jeg har fått noen spørsmål om hvorfor jeg har vært så mye på Nordic Screen. Og det er grunnen. Vi har sittet og ventet på svar siden januar. Nå er det juni. Og vi sitter og ventet på svar i nesten et halvt år om vi har fått et ja eller et nei. Og vi fikk ja, herregud. Fra både Norge og USA. Det er så sykt. Men nå må jeg kjappe meg og sminke meg, og så ses vi etterpå. Nå sitter vi på godt brød. Bea, hva er forventningene dine for dagen? Jeg er veldig spent. Er du? Ja. Du har kledd deg veldig bra, synes jeg. Ikke sant, takk. Må bare si at vi kan bli vant til å være så fab så tidlig på morgenen, eller hva synes du? Nei. Kan bli vant til det? Nei, ja. Kjøp meg en juice. Som kostet 43 kroner. For den her. Nå sitter vi på TV Norge og drikker kaffe, alle mann her. Står casual med Lene Kongsvik og Espen Ekbo og Kalle og... Jeg har spottet han inne fra hvite gutter. Jeg klarer ikke. Her står dere. Kan noen ta en boomer av meg? Ja. Åh, så søt. Hva skal man skrive om? Du kan skrive noe. Nei, jeg skal ikke det. Det er litt sånn der... Det er kjendiser overalt her. Og hvis noen av dere har sett på... Der er Magnus. Åh, meg herregud. Hvis dere har... Det er Espen Ekbo jeg tisser på. Hvis dere har sett på Helt Perfekt med Thomas Gjertsen. Han manageren som spiller... Eller han som spiller manageren til Thomas Gjertsen Helt Perfekt. Han står rett her borte, og det er han som er sjefen for hele Discovery og TV Norge. Og det er han som har sittet i møter og sagt go. Og at vi faktisk har vært på det her, så... Han vet hvem jeg er. 1, 2, 3, 4 Så her sitter vi i hjørnet, mens alle andre står og mingler som vanlige voksne. Jeg sitter funnelig og venter på Thomas Hjertsen. Han har ikke kommet oss nå. Å herregud, der er sinnesnekker. Og så tror jeg det er viktig å si at vi snakker jo veldig mye om målgrupper. De unge seerne har på mange måter forlatt tradisjonelt linjær TV. Vi gjør nå noe helt nytt. Vi har satt sammen en gjeng av unge stjerner på YouTube. Og det er et program som vi har kalt for D-Way. Velkommen til D-Way. Jeg er Bea, og i dag har jeg den gjengen med meg. Hallo! Fakta! I Taiwan kom
kan du bestille en stripper for å danse i en begravelse. Jeg har lyst til at det skal være fakta, liksom. Ja, ja. Nå står jeg her med Turan, artist, 20 år gammel, og er klar til å få teksten sin rettet av en norsklærer. Fendik Simon, det er noe greit man. Jeg tror jeg er skjønner det. Jeg var litt kjent her, jo. Vil du si at du er romantisk, eller? Ja, skulle helst ut tatt en liten tur til. Åh, jeg trodde du skulle... Jeg trodde du skulle si noe helt annet. Du skal han bruke tampon for første gang. Et bein på gulvet, og så setter du det andre opp på dom. For da får du en slags sånn lettere åpning, da. Det var skikkelig, skikkelig, skikkelig gøy å ringe dere de to siste tunene. Ja, da blir det. Er det noen som tar kontroll her? Ja, det prøver. Dette er det sammen. Roger må sitte ned og enda litt mer. Skal vi se. Hvis alle kikker på meg, ja, skal vi se. Og så er det stort smil. Og bra. En, to, og godt. Hvordan føles det å være på andre siden? Det er jo du som er journalisten. Ja, vanligvis så er jeg liksom journalisten. Det var veldig rart. Ja. Sånn, her står man bare og venter. Men du kler denne vinkelen her. Hvis du forklarer oss hvorfor ikke du er nervøs, eller ikke? Ja. Jeg står og svetter hele tiden. Jeg er så vant til å skjule. Det er til og med helt sinnssykt fancy mat her. Hva er det? Her har vi... Mastermingleren som går og snakker med hvite gutter og alle, og spiser gratis mat. Alle kjendisene, og jeg står her og ser på han med kjendisen Martin. Der. Fint, godt smitt. Bra. Kult. Kult. Ja. Og så tar man sånn. Fint. Hvordan synes du det er å mingle med kjendisene? De er kjendisene. Jeg kødde. Han er med på Alt for Norge. Kult. Nå har nettopp Arman dritig ut Ramon, han der krølltoppen fra Hvite gutter, og sa at Ramon var superfan, og at han ble så flein. Så hyggelig. Så, fuck you. Ja, hvis du finner en kusine, så kan jeg gjøre det. Oi. Du må huske på Ramon. Hei. Ramon er superfan. Det er veldig hyggelig. Jeg tror vi har tatt et bilde sammen. Ja, det er akkurat det. Det var han, og så kommenterte jeg. Men så gav ikke du å kommentere meg heller. Du kommenterte jeg, svart. Ok, greit. Men er det noe du har lyst til å si til Jørgen? Veldig flott serie. Ja, det var hyggelig. Jeg vil bare ærlig innrømme at dette her er en av de største dagene jeg har hatt i hele mitt liv. Ja, men jeg klarer på en måte ikke å skjønne det. Så litt har jeg opplevd da. Det er veldig, veldig, veldig stort. Det er surreal på en måte. Jeg klarer ikke å skjønne at det er oss. Nei. Bea bare sa, og det ser ut som det er sånn kopier eller noe, jeg klarer ikke å forstå det av meg. Og jeg er helt enig, det er dritstort. Når det der lille klippet ble vist, ja. Ja, og da, hjertet mitt bare. Ja, men jeg bare sånn, ha, de bare. Ja, jeg også. Jeg skalv igjen når jeg viste det frem på kamera. Gled dere, kommer dere til å se på, skriv ja i kommentarfeltet. Hvis du skriver nei, så blokkerer jeg deg, så får du ikke se noen av videoene mine ever. Så til dere som sa at jeg ikke kom til å oppnå en dritt, ses på Deep Play!